God morgen. I dag så befinner jeg meg her på en liten plass som heter Vik. Det er ikke veldig langt ifra Voss. Det er egentlig bare på andre siden av fjellet. Fjellet som er bak meg her, som vi ikke ser. Det fjellet er oppkalt etter bygda her. Det heter Vikafjellet. En veldig interessant plass å kjøre over på vinteren. Det er stort sett stengt på vinteren, men i dag var det åpent. I dag hadde man kontroll på snøen og vinterværet, så i dag klarte Vegvesenet å holde fjellet åpent. Jeg er her for litt jobb. Ikke min faste jobb, men en liten ekstra jobb som jeg har tatt på meg. Jeg har jo så mye fri. Jeg er velsignet med en jobb som gir meg ganske mye fri. Så da er det ikke noe problem å være litt andre steder og ta litt ekstra vakter når muligheten byr på det. Så jeg er her for å kjøre litt ferge. Og der kommer ferga som jeg skal være på. Den er litt mindre enn den ferga som jeg vanligvis er på. Men ellers så er det ganske mye likt. Så planen nå i dag, det er å lære meg å manøvrere den ferga. Jeg har aldri vært på den før, så da er det et lite opplæringsprogram som jeg er nødt til å gå gjennom før jeg kan manøvrere den og jobbe der selvstendig. Så det er planen for i dag. Så da tenkte jeg rett og slett å vise dere hvordan det fungerer i praksis når man skal lære seg å kjøre en ny båttype. Den ferga her tilhører rederiet som jeg allerede jobber for. De bygger båtene sine relativt like hverandre, så det er små forskjeller sammenlignet med den båten jeg vanligvis jobber på. Men det er alltid noen ting som er helt nytt. Det er alltid noe jeg er nødt til å lære meg fra bunnen av. Det første jeg må få kontroll på er hvordan båten er bygget, slik at jeg blir kjent med hva som er innenfor de forskjellige dørene, og slik at jeg vet hvor alt sammen er. Akkurat nå så er jeg nede i båtens maskinrom. Som dere ser, så er dette også båten sitt treningsrom. Det er ikke det beste treningsrommet i verden, men det er helt greit. Det er bedre enn ingenting. Båten er heldigvis elektrisk, så det bråker ikke så mye når man er her for å trene. Selv om jeg står midt i maskinrommet akkurat nå, så er det ganske stille. Det er selvfølgelig litt lyd, men jeg tror alle sammen som har stått i nærheten av en stor motor, vet at det pleier å bråke veldig mye mer enn det her. Det er absolutt litt mer behagelig å jobbe på en båt som er elektrisk, kontra en båt som er 100% motordreven. Det er litt mer behagelig når støynivået er så lavt som det er her. Innen den døra her så har vi selve batteriene som vi lader opp med strøm fra land. Jeg kan ikke gå inn og vise dessverre. For ikke så lenge siden så hadde vi en brann i batterirommet. Og som en konsekvens av det så skal vi helst ikke være der, med mindre vi må være der. Brann i batteri er ganske farlig. Etter å ha brukt mye tid på å bli kjent med de tekniske rommene ombord, så beveger jeg meg opp igjen i dagslys, for å lære litt mer konkret om det som er mine mer normale arbeidsoppgaver. Jeg er ikke en maskinist, så alt som har med maskinen å gjøre, det forsøker jeg å holde litt på avstand. Jeg foretrekker å være her oppe, hvor man kan nyte utsikten, drikke kaffe, høre på radio. Men noen foretrekker å jobbe i det mørke maskinrommet. Det er godt at vi er forskjellige.
Da er vi på vei inn mot Vangsnes igjen, inn mot Vangsnes kai. Jeg er nå ferdig for i dag. Jeg har vært ombord i ca. 13 timer. Det tenker jeg holder første dagen ombord på ny ferge. Så nå skal jeg hoppe inn i bilen og kjøre over Vikafjellet og hjem igjen til Voss. Det er litt mer utfordrende nå når det er mørkt, og sannsynligvis enda kaldere på fjellet. Så nå er det ekstra viktig at jeg kjører forsiktig. Skal vi se om den gamle bilen min starter. Ja, selvfølgelig. Den bilen her har vært en trofast tjener i mange år nå. Den starter alltid like lett og fint. Klokka er nå 6 på morgenen. Jeg har stått opp for å kjøre over fjellet en gang til, for å ta siste dagen med opplæring. Jeg har også den kaffekoppen her med meg, med bilde av et mummitroll, som ganske greit reflekterer humøret jeg stort sett er i på morgenen. Jeg er ingen morgenperson. Så det her er meg, klokken 6 om morgenen. Jeg tror ikke helt på at morgenpersoner eksisterer. Jeg tror folk som sier at de våkner seg selv frivillig klokken 6 på morgenen, de lyger. Åpne garasjeporten. Abrakadabra. Helt sinnssykt. Helt sinnssykt at det fungerer. Da er det bare å sette kursen mot fjellet og komme seg til Vik og ta siste dagen med opplæring. Det er fint på fjellet i dag da. Det er mye snø igjen her oppe. Og faktisk riktig temperatur. Plussgradene har ikke kommet så høyt ennå. Så får vi jo bare håpe at vinteren holder seg en stund til. Det er litt deprimerende hvor mye snø som har forsvunnet lengre nede. Men sånn er det dessverre blitt. Vinteren blir kortere og kortere. Men her oppe på fjellet ser det ut som snøen blir liggende kanskje til ute i mai, hvis vi er heldige. Vinteren er definitivt min favorittårstid, så jeg håper at det vil være mulig å stå på ski til helst ute i juni. Det hadde vært perfekt. Da nærmer vi oss Vik. Nydelig plass det her. Det var ikke mye vinter igjen her nede heller. Det er forskjellen på fjellovergangene og lavlandet her nede med fjorden. Men, det er en fin kjøretur over Vikafjellet ned til Vik. Og da har vi kommet ned i bygda. Her i Vik så lager de en litt spesiell type ost som heter gammelost. Den osten vi lager i Norge, det er den type ost som får franskmennene til å vri seg i grava. Der er fabrikken. Der kan du kjøpe gammelost fra Vik, rett fra kilden. Men jeg kjører selvfølgelig rett gjennom Vik. Jeg må jo komme meg til ferga som jeg skal ha opplæring på. Det er jo det jeg gjør her. Jeg er ikke på oppdagelsesferd i dag. Og da var jeg fremme på fergekaien, så nå venter jeg bare på at fergen skal ankomme. Jeg har cirka 15 minutter igjen før den er her, så jeg var på plass i god tid. Mens vi venter på ferga,
så kan jo du ta deg et øyeblikk til å subscribe til kanalen. Dersom du har sett på helt til nå, så er det jo åpenbart at sånn her type videoer er det du har lyst på i feeden din. Halvparten av dere som ser på kanalen har ikke subscribet. Hvis dere har lyst til å gjøre det, så skulle det hjulpet kanalen min veldig mye å vokse. Så jeg hadde satt utrolig stor pris på det. Og ferga har jo ikke kommet ennå, så dere rekker å gjøre det før den er. Der ser vi ferga komme innover. Så da kan vi gjøre oss klar til å gå. Ta med solbriller, bare i tilfelle. Vet aldri. Solen skinner alltid på Sognefjorden. Jeg har også 2 radioer i bilen. Jeg husker ikke helt hvorfor. Det er sikkert en god grunn til det. La oss gå ombord. Da var vi i mål for i dag. Ferdig med opplæringa på den båten som vi ser der. Så da er det å komme seg tilbake til Voss. Forberede seg på nok en gang kjøre over Vikafjellet. Så da er det bare å starte verdens beste bil, som selvfølgelig starter som ingenting. Som den har gjort i mange år allerede. Jeg hadde håpet at det skulle være mulig å stoppe litt på fjellet og vise litt hvordan det ser ut. Men det er veldig dårlig sikt. Og det er et ordentlig surt ruskevær. Så det frister liksom ikke å gå ut av bilen for å vise rundt så mye. Akkurat nå så blåser det ca. 15 meter per sekund ute. Vi ser jo fjellandskapet. Vi ser jo egentlig ganske langt. Men tåka ligger ganske lavt ned på likevel. Så det er vanskelig å se noe annet enn det hvite landskapet. Så det beste er nok bare å kjøre forsiktig og ta det rolig, ta seg god tid, så man kommer ned igjen på andre siden trygt. Så her ja, bobilsesongen er i gang. Tyskere pleier som regel å være de første turistene vi ser når turistsesongen nærmer seg. Det så jo ikke veldig fristende ut å være på bobilferie her akkurat nå i dag da. Men optimistene får som regel de fineste opplevelsene. Sånn er det jo. Jeg vet ikke om det er så lett å se i kameraet, men det snør i det minste. Hadde kunne vært verre. Det hadde kunne vært regn. Regn hadde betydd at den fine snøen vi ser her ville vært på vei vekk. Så selv om det er surt ute, så snør det i hvert fall. Så det kan jo bety at vinteren blir ganske lang. Jeg håper det. Vinteren er min desidert favorittårstid. Det er fint med sommer og sol, men snø og kuldegrader, det er det beste. Det er noe av det beste jeg vet. Da er jeg straks kommet hjem igjen, men før jeg kan kjøre helt hjem, så har jeg en liten sidequest som jeg trenger å utføre. Til helgen nå så er det festival her på Voss. Det er speedriding-festival. Så da må jeg fylle opp kjøleskapet med noe godt å drikke til festen på kvelden kommer. Og her på Voss så er det populært å lage alkoholen selv. Så nå så er jeg på vei til en som heter Klaus. Tidligere profesjonell skikjører.
I dag er pensjonert skikjører og siderbonde. Jeg tror jeg må ha større parkeringsplass. Det er jo så vidt plass til bilen min her. Det går akkurat. Jeg klarer å parkere her hvis jeg er flink. Men jeg skulle hatt mye større parkeringsplass, altså. Det skulle jeg virkelig. Da er sideren kommet i hus fra Voss Gardspresseri. Veldig bra lokalt bryggeri. I dag fikk jeg også en smaksprøve gratis. Ny type som har kommet. Så den mente Klaus at jeg måtte prøve. Det var alt for i dag. Takk for at du har sett på så langt. Så ses vi snart i en ny video. Og jeg blir veldig glad hvis du kan vurdere å subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Takk for nå. Ses snart. Ha det bra.